mikrofonen. Spiller jeg inn nå? Kan man ta henne satt der? Isa, spiller jeg inn nå? Har du trykk på knappen som spiller inn? Ja, jeg trykker på knappen. Kan du ta en jette? Hva skjønt ska du ha for film? Du vet hva, Patrik. Ja. Kan man ta henne som jeg satt der? Thomas, nå har du den i rumpen igjen. Så slikker den deg under foten. Kjøpte du kjøpten på den? Ja. Hva er det sånn? Du har ikke det. Du